Tobias Gulliksen danset med Molde. Det her var moro, Tobias. Ja, det var utrolig gøy for å bidra så mye som jeg gjorde i dag, så all creds til laget i dag. Og din beste kamp i Strømskosedrakt, det må være lov å si. Ja, det kan være i dag fløyte, så ja, kanskje. Hvordan var det å spille ut på der i dag? Ja, det var gøy da. Det er lov å dra på litt når du leverer en sånn prestasjon, får jeg to skåringer opp på det eller i tillegg? Ja, det er jo, du må stille bedre da, bedre spørsmål. Bedre spørsmål, ja. Beskriv skåringen din. Siste så kommer jeg litt på siden og Tokstad legger den foran meg. Så venter jeg litt, vurderer om jeg skal dra den til venstre, og så ender jeg med å dra til høyre, og så legger jeg den i lengste. Og den andre er Haldur igjen, som gir meg nok en assist, som ser meg, prøver å komme litt sent inn i boksen, så han kan legge den på første stolpe. Så får vi øyekontakt, så legger han den perfekt, så jeg kan bare touche den inn, liksom. Så det var veldig deilig, altså. Hva er det som gjør at vi klarer å ta ut en så god prestasjon og feie Molde av banen? Jeg tror det er litt marginer, ass. Jeg føler jeg har gjort mange gode kamper her på Marillus, og kanskje lugget litt borte, men jeg føler jeg også har vært alltid like motivert og alltid jobber like hardt for å få til en sånn prestasjon som vi fikk til i dag. Det er marginer, at det må jo være noe mer som gjør at vi slår et så godt lag 6-0. Jo, men det er litt sånn... jeg vet ikke, altså. I det jeg føler kanskje det er flyten, da, som gjør sånn at man bare kan kjøre over et lag i gang på, for sjanse på sjanse på sjanser. Og så blir det ikke så mye kontering, og så har du mye energi fremover, liksom. Og så Godsunionen som synger ditt navn gang på gang på gang. Hvordan er det å løpe ut på her og høre navnet og etter kamp og alt? Nei, det er alltid gøy, det så klart. Jeg er alltid litt usikker. De syngte tidlig i dag. Sånn etter sånn 10 minutter, tror jeg. Da ble det ut som jeg ble klappet allerede da, men da valgte jeg å... Tenkte jeg må fokusere på kampen, så tok jeg etter matchen i stedet, så det var bra. Det er greit å fokusere på å dra Molde-spiller og danse litt rundt inn i 16 her, og så videre. Jeg synes jeg gjorde en god kamp i dag, som sagt. Det synes jeg også. Takk skal du ha, Tobias. Takk.